Takk, president. Europakommisjonen skal etter planen legge frem lovforslaget citat, «to fight child sexual abuse material, CSAM, online den 11. mai». Det nye lovforslaget citat, «will require companies to detect, report and remove child sexual abuse». En slik rapporteringsplikt er viktig for å avdekke og stanse seksuelle overgrep på internett. Men det er usikkert når forslaget eventuelt vil bli vedtatt, og om det vil bli merket som EØS-relevant. Så spørsmålet mitt er, vil statsråden på eget initiativ innføre en slik meldeplikt i Norge, eller vil statsråden kun følge etter EU? Statsråd Emilie Mehl. President, utviklingen hvor overgripere benytter internett til å komme i kontakt med barn og unge for å begå overgrep, den er veldig bekymringsfull. Det tror jeg vi deler synet på, og det er jo et område som dessverre har nærmest utømmelige muligheter for å begå kriminalitet, og det kan være vanskelig å oppdage. Derfor er regjeringen veldig opptatt av at vi styrker innsatsen både mot vold og overgrep konkret, men også det som knytter seg spesielt til internett. Og det er vi både veldig tydelig på i Hurdalsplattformen og har jobbet med siden vi tiltrådte i høst. Vi har varslet en opptrappingsplan mot vold og overgrep mot barn og vold i nære relasjoner. Den skal blant annet bidra til å forsterke innsatsen mot overgrep på nett. Og en plikt til å pålegge tjenesteleverandørene å melde fra hvis deres tjeneste brukes til å begå en straffbar handling eller distribuere ulovlig materiale, det mener jeg det er viktig at vi utreder nærmere, og det kan være aktuelt også å innføre her i Norge. Men internettrelatert overgrep, det er jo et grenseoverskridende problem. Vi ser jo det på materialet som finnes på nett, at det kan ha vært innom mange land. Det kan være overgrep som begås i ett land av en overgriper som sitter i et helt annet land, eller mot et barn som ikke er på samme sted som overgriperen. Og det trengs ikke bare nasjonal innsats, men også internasjonalt samarbeid. Og derfor så mener jeg at det er veldig viktig at utredning av en sånn plikt som vi snakker om nå, gjøres i samarbeid med våre naboland. Og det forslaget som representanten refererer til fra Europakommisjonen, det er jo naturlig at det vil være en del av å se på dette. Og så er jeg opptatt av at vi skal ha god dialog med de som leverer teletjenester her i Norge, og som har mye av markedet, og dermed også mange av de plattformene som kan brukes til dette her. Derfor har jeg invitert til et møte om det i departementet på fredag. Da er det i første omgang Telenor og Telia som vi skal diskutere dette med, og så har jeg også invitert Vipps, fordi vi vet at også Vipps brukes blant annet til betaling eller til, for blant annet deling av ulovlig materiale. Og det blir viktig. Vi skal drøfte internettrelaterte overgrep og forebygge dette, men så vil jeg også selvsagt ta opp annen digital kriminalitet der. Foss. Ja, president, det er veldig bra, og det er veldig bra med samarbeid i Europa, noe som Senterpartiet vel ikke er så veldig opptatt av ellers. Men når både Kripos og politiet i lengre tid har bedt om å få både verktøy for å kunne beskytte barn mot denne type kriminalitet, og vi for eksempel ser fra Operasjon Spiderweb i Sør-Vest politidistrikt, at de har hatt stort nytte av samarbeid med den amerikanske organisasjonen forkortet til NCMEC, som rapporterer til norsk politi hvis de oppdager overgrepsmateriale. Så er det ingen grunn til å vente på at EU skal få på plass et regelverk før det skjer noe i eget land. Og ifølge Spiderweb så har de fra januar 2019 til februar 2022 hele 20 domfellelser som startet med NCMEC-rapportering. Så spørsmålet er, hvorfor vil ikke statsråden gi politiet dette verktøyet så fort som mulig? Statsråd Mehl. President, jeg vil gi politiet dette verktøyet så fort som mulig. Og så mener jeg at det er viktig at vi har et grundig bakgrunnsarbeid for å innføre denne typen plikt overfor tjenestetilbyderne. Det kan være mange krevende spørsmål og skjæringspunkter som vi må utrede der. Og så tar representanten også feil når hun hevder at Senterpartiet, mitt parti, ikke er opptatt av europeisk samarbeid. Det er jeg veldig opptatt av. Jeg er opptatt av at vi skal samarbeide med land rundt oss og land også i andre deler av verden. Men jeg mener i motsetning til Høyre at Norge må til syvende og sist ta beslutningene selv. Sånn at det å samarbeide, det
kan vi gjøre, men avgjørelsen om hvordan den endelige løsningen skal se ut, den mener jeg må ligge i Norge, og det gjør den. Derfor skal vi ha en egen utredning om dette, men Europakommisjonens forslag vil jo bli viktig å se hen til, fordi mange land i Europa ligger nær til oss. Ja, president. Innføring av meldeplikt ved funnet overgrepsmateriale er en oppfølging av strategien som allerede er lagt frem fra Solberg-regjeringen i august 2021. Og jeg har stilt flere spørsmål til statsråden om hvordan dagens regjering vil bekjempe og forebygge vold og overgrep. Og statsråden viser til at regjeringen vil legge frem en egen opptrappingsplan, noe statsråden gjorde akkurat for et øyeblikk siden, uten å si noe som helst om tidspunkt for fremleggelsen. Og mine spørsmål er, når kan vi forvente at opptrappingsplanen legges frem? Og hvorfor kan ikke strategien som ble fremlagt i august 21 danne grunnlag for tiltak inntil nye strategier foreligger? Statsråd Mehl. President, den strategien som ble lagt frem i august 2021, den danner grunnlag for tiltak inntil ny strategi foreligger. Det er den vi jobber etter frem mot at vi skal legge frem en egen opptrappingsplan. Og jeg tror det bare er positivt at vi fortsetter på det arbeidet forrige regjeringen begynte på, og at vi har enda større ambisjoner om å bekjempe vold og overgrep. Det tenker jeg at det også er behov for. Det tror jeg er ambisjoner vi deler, fordi at dette problemet er både voksende og veldig, veldig stort, og det rammer mange sårbare barn og unge, og det er på internett som har en side til det aller meste av det vi driver med i dag. Og så vil jeg også legge til, som egentlig er relatert til det forrige spørsmålet, men det er jo helt riktig, som Foss sa, at gjennom NCMEC så har vi også fått avslørt og påtalt overgrep her i Norge. Det viser jo hvorfor det er viktig å samarbeide, men beslutningen må vi som sagt ta selv, etter min mening.